Dette fin fredag, live fra NRK Super. Ta vel imot Kristine Magnussen! Fin fredag! I kveld får vi besøk av Norges mest populære artist akkurat nå. Og han aller flest stemte på I MGP-finalen, nemlig Tooji! Han har vært modell og programleder, og I tillegg så jobber han I barnevernet. Han på vei inn hit nå. Dere har spurt hvem hun var han kyssa på etter at han vant den norske finalen, så det blir han nødt til å svare på. Og så skal vi sjekke om han klar for den store, store finalen I Aserbajdsjan. Så skal han gjennom stemmeskiftet. I tillegg kan du glede deg til dette. Og nå jeg veldig glad for at vi slipper å vente lenger. Her Tooji! Hei! Godt å se deg. Ja, sett deg ned. Velkommen, velkommen, velkommen. Tusen takk. Hei! Skjer da? MGP-vinner. Ja. Jeg blir nesten litt nervøs. Nei. Hvordan livet som MGP-vinner? Det helt sykt. Hele verden liksom snudd på huet, så plutselig kommer folk og spør om autograf og bilder og alt mulig. Og det dødskoselig da. Ja. Gir så mange klemmer som jeg bare greier. Du klemmer på alle, du? Jeg klemmer på alle. Jeg synes det koselig å klemme. Ja, men så hyggelig. I'm a teddy bear in that way. Og så har du også tatt med noe som du vil gi bort. Ja. Mm-hmm. Den oppi her. Ja, og det jo hemmelig hva det Men du som ser på at du kan vinne det. Du ringer 815-21-101 og stiller ja- og nei-spørsmål til Tooji. Vil du gi et hint? Jeg kan riste på den, skal vi se om vi hører noe. Det bare smykkene mine, men jeg tror ikke man hører noen ting. Det ikke noe som lager bråk, liksom. 815-21-101. Og så har vi også bedt om å få spørsmål fra de som ser på. Da lurer Ulrik på, hvordan var det å stå på den store scenen og synge? Ok, bare visualiser det her. Du har tusenvis av mennesker, konfetti, paparazzi, flammer, musikk, danserne, publikum jubler. Det insane, liksom. Jeg har aldri opplevd noe sånt. Det var helt sykt. Men hvordan skjønte, hva skjedde når du hadde vunnet? Jeg har fortsatt ikke skjønt det. Jeg liksom kan sitte på kafé med manageren min, og så plutselig så begynner hun å bryte sånn, ut av ingenting. Jeg vant! Herregud, jeg vant! Og hun bare, Tooji, det flere uker siden, men det nå det begynner å plutselig komme opp. Da. Men du liksom oppdager det på nytt og på nytt? Jeg oppdager det på nytt og på nytt. Det må være kjempe, da varer det jo mye lenger. Det gjør det. Da kan du vare helt til du skal til Baku. Så jeg kan dra det ut hele tiden. Da. Du, vi hadde fått spørsmål fra Trine. Hun lurer på, det sant at du den I Norge som ligner mest på Ashton Kutcher? Wow! I don't know. Du vet ikke? Gjør jeg det? Jeg vet ikke. Jeg har hørt at det en blanding av... jeg har hørt veldig mye forskjellig. Jeg har hørt Ashton Kutcher, og så har jeg hørt at blanding av Ashton Kutcher og Aylar, faktisk. Jeg vet ikke. Vi skal se. Vi har et bilde som av deg og et av Ashton Kutcher. Ah! Det samme person! Nei, du skjøpte, det det ikke det. Nei, ja. Jeg synes det ligner veldig. Det kanskje litt brunere, jeg tenker nærmest. Det kompliment, tusen takk. Han en kjekk kar, han. Ja. Du, da du vant MGP, så skjedde det noe som, utenom musikken og at du vant og sånn, så skjedde det noe som alle ble veldig, veldig opptatt av, nemlig dette. Nei, ass. Blir du flau? Det så mange som har spurt meg om liksom, hva det kjæreste I, hva greia? For meg, Irene, og hun ikke den eneste som har sendt inn dette spørsmålet, hun du kysset kjæresten din? Og svaret på det nei. Hun faktisk ikke kjæresten min. Vi bestevenner. Ja. Og det ikke noe mer enn bestevenner. Men jeg var så gira og glad da, og hun var så glad, for vi heiet på hverandre, og vi hadde så lyst til at en av oss skulle vinne. Ja. Så ble det bare et stort kyss, liksom, I sånn positivitet og gladsjel, holdt jeg på å si. Så, men vi bare venner. Ja. Du litt lei deg for det? Nei, men jeg vet ikke. Nei. Hallo! Har du lyst til å bli kjæreste med henne, eller ikke? Nei. Hun bare, jeg bare glad I henne som en venn. Ja. Men dere kjempegode venner. Mm. Bor dere sammen? Nei, det gjør vi ikke. Nei. Altså, vi venner som ikke bor sammen, og som gjør vennskapelige ting. Hun bor faktisk I New York. Ja, så vi ser hverandre ikke så ofte, men vi drar en skikkelig fest når hun her. Da har dere fest? Ja.
Ja. Absolutt. Ok, du skal få et spørsmål. Det jo hyggelig å ha gode venner også. Det kjempegodt. Og så kysse litt grann. Det jo også veldig hyggelig. Jeg ikke det så ofte. Nei, men klemme gjør du mye. Klemme gjør jeg mye. Du skal få være med i vår spørsmålstafett. Fett. Og da har du fått spørsmål fra Ulrik og Torger i snowboard-VM. Dette spørsmålet her. Ok, Tooji. Ditt spørsmål, det vårt spørsmål til deg. Vil du ha tiss som nese? Eller nese som tiss? What? Ja, hvordan det funker egentlig? Altså, ja, da får du enten to, altså du får to av hver. To av hver, så enten ja. To tisser eller to neser. Nei, bytter ikke plass. Nei, ok, greit, men jeg tror ikke jeg hadde lyst på en tiss i trynet, så da tar jeg heller to neser. Nese ja. Som tiss velger du? Det velger jeg da, for jeg lukter litt ekstra mye. Du skal få stille et spørsmål til neste ukes gjest, okay. Som Atle Pettersen. Er du klar? Atle, hvis du skulle lære meg et sexy dance move, hva skulle det ha vært? Vis gjerne. Og han må vise da? Ja, ja. Veldig kult.